una rabia che la cura e nella tachi chierni. Si chiede la tachi, chieri amarani, e sta cucuenia, si chiede la tachi chierni. I marani e sta curia, e marani e sta curia nella tachi, chi è si chiri, e marani e sta curia nella tachi chierni. I marani. Jesus.
med og bekjenn ifra hjertet. Ikke bare syng, men syng. Hallo, vi
det er ikke søndagskjøring. Vi er jo ute, vi er jo sammen med Jesus. Jeg bare sånn, jeg tenker, blir du ikke glad av det her, så vet jeg ikke, altså. Da. Ja. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Han troner på våre lovsanger. Han troner på våre lovsanger, ikke våre klagesanger. Ikke vår sørgevise, hvor det er så smått og så dårlig, og det funker ikke, og alt er bare uff for meg, og hvis vi bare hadde, og hvis alt og alt var så mye bedre før. Selvfølgelig var alt så mye bedre før, men jeg levde ikke da, jeg vet ikke. Har ikke peiling, men alt er veldig bra nå. Ja, jeg liker det jeg ser nå. Fordi at Gud er stor, og han gjør store under. Han gjør det i dag, ikke bare før, men han gjør det nå. Og det er så enormt. Og så tenker jeg, vet du, jeg har ikke sett noe under, jeg. Ja, det vet du hva, da må du jo følge med i timen. Du må jo følge med i timen, for Gud gjør store under i dag. Å, det er jo bare... Så jeg blir litt glad, jeg skjønner du. Ja, men det er det jeg pleier å si, ikke sant? Altså, mange sier, å, jeg er så glad, jeg er frelst. Ja, men jeg er så frelst at jeg er glad. Altså, det er noe med det, ja... Det, altså, man kan ikke være glad hele tiden, men det er noe inni her som alltid egentlig har denne gleden, sant? Og selv om man kjenner at innimellom at, det er ikke helt på stell, men det er noe inni her allikevel, da. Og det er noe med det at når du da erklærer og bekjenner med din munn at Gud er stor, selv om ikke jeg ser, selv om alt er kaos, selv om alt er rotete, selv om alt er merkelig, så likevel så er det sånn, Gud er stor. Han vekker Åse klokka 6:30 om morgenen og sier, du skal til ballagen. For en Gud vi har! Hæ? Det er jo bare nydelig, ikke sant? Det er helt enormt hvordan han bare, i dag, så berører han menneskeliv. Det er ikke noe vi bare leser om en gang, den gang. Åh, det var et fint eventyr det. Det er noen de tror at vi tror på en sånn eventyrbok. Det gjør vi vel ikke? Nei, altså, historien skrives hver eneste dag. Og det er sånn, ja. Men det er så godt å være her. Det er bare så godt å være her. Det er liksom sånn komme hjem stemning. Jeg fikk gleden av å komme hit natt til torsdag. Så vi kom hit på nattestid, og da hadde vi hatt møte på Ibestad først, og det var jo også utrolig ordentlig. Og så kom vi da bare hit og bare være. Og bare, så i går så har vi ikke gjort noe fornuftig, eller jo, det er jo nettopp det fornuftige vi har gjort da. Altså, vi har bare bedt. ja, det har vi gjort. Vi har jo vært på storfint besøk. Og det er jo, jeg sier ikke hvem vi har vært hos, men... For da vil du dit også. Vi ble skikkelig bortskjemt i går kveld, men da hadde vi bedt oss igjennom, så det var så... Ja, nei, jeg har lov å sladre, har jeg ikke det? Ja, det er de to som sitter bakerst der, sånn, Per-Erik og Inge-Lise. Det var så utrolig koselig å komme dit og bare kjenne at du blir tatt imot så enormt. Og det at hvis når du kommer dit, det første du møter på døra er en plakat om hvor velkommen du er og hvor høyt elsket du er, liksom. Det er sånn, oi! Og når du går, så er det liksom også en hilsen. Det er liksom, jeg tenker på, kjære venn, jeg har litt å lære av dem, altså. Men jeg skal ikke snakke om det heller, det var ikke det jeg kom hit for. Det er så varmt her. Ja, men altså, ikke gjennomtrekk. Nei, det er over eller under, det er vi inni. Ikke gjennomtrekk, vær så snill. Og så si fra hvis du fryser, for at det her blåser det langs gulvene. Og når det blir ekstra ille, så blåser det både overhånd og nedhånd. Jeg har hørt noen rykter om at dette her er vekkelsesmøter, kan det stemme? Og hva er et vekkelsesmøte? Jo, det er for å vekke de som har sovnet. Og det betyr at dere har vært våken en gang. Og det betyr at vekkelsesmøter er jo ikke det at alle de der ute skal komme inn. Det er jo ikke det som er at plutselig skal vi sitte her, og Gud, nå må du sende mennesker, og så kommer de løpende inn døra, alt og alle. Ja, vi liker jo det. For da slipper vi å gå ut. Det er jo så kaldt der ute. Det er jo mørkt og vått, og det er mye bedre hvis de kommer inn.
Men väckelsesmöte, det betyder att du har varit en våken, levande, kristen person som har gått med Gud på ett eller annat tidspunkt. Och så är det någon som har skett som har gjort att du på något sätt har bara lagt dig lite bakpå. Slappa lite av, liksom, ja, det är inte så farligt där som lite sån. Och så har du efterhvert liksom bara blivit sån lite behaglig sömn. Och när jag rister i dig så kan det hända du är morgongrätten, men det bryr jag mig inte om. Väckelse är att väcka upp oss som faktiskt tror. Och det är ju därför vi kan kalla det här för väckelsesmöte, för det här alltså vaknar du inte nå. Jag har en överskrift, det är sjelden jag har. Det är fryktligt sjelden jag har. Stort sett så vet jag inte vad jag snackar om. Men det ja, för det var ju det att jag måste ju säga si det då. Bara sån för att alla känner ju mig. Jag tänker inte bara presshantera mig ordna, det tränger jag inte göra. Nej. Jag heter Solfrid och håller länge. Och så det var ett sted jag måste fortälla bara jag syns det är så morsamt för att det stod där på dörren så stod det Solfrid Bjerke Jepsen talar över evne. På døra. Jeg synes det var så artig. Jeg tok til med bildet av det, for jeg synes det var så fint. Altså, men altså, du skjønner, det var jo en skrivefeil. Det skulle jo stå at jeg talte over emne. M for mamma. Ja, men det ble, hadde gått litt fort i svingene. Det kan fort mye. Ja, så det stod så fint på døra, og på plakaten på sidene så stod det så fint Solfrid Bjerke Jepsen taler over evne. Og jeg tenkte, ja, det er omtrent det jeg driver med. Det var rett på sak. Det, der har vi det. Altså, sannheten skal man høre. I hvert fall av kristne folk. Ja, det er en fordel. Så tale over evne. Men, som jeg sier, jeg har en overskrift. Og vi skal ha en nydelig helg. Vi skal bare ha en nydelig helg. Og nå bare varmer vi opp. Så kanskje hvis du synes det var litt rolig, men dette var jo stille, dette var jo veldig forsiktig og veldig snille mennesker, bare vent til mora. Og for ikke å snakke om sønn da. Skal vi se, men det aldri godt å vite hva som skjer her. Overskriften min, eller lettere sagt, spørsmålet mitt, er ganske, det blir bare, det bare slo ned i hodet på meg. Har Gud forandret seg? Har han det? Ja, men var det ikke alt så mye bedre før, da? Det var så mye bedre før. Det er jo klart, kan, hvis du går helt tilbake til Bibelens tid, ja, da var det liv, da. Men nå? Og så sier vi, nei, Gud har ikke forandret, og han er i går og i dag til evigtiden samme, og så alt det her. Ja, da, vi bekjenner det, men tror vi at han faktisk har forandret. Det er ikke han som har forandret seg, det er vi. Det er tida vi lever i, måten vi tenker på, alt det her. Gud, han forandrer seg ikke på noe som helst vis. Han mener akkurat det samme nå som han gjorde når han skapte Adam og Eva. Akkurat det samme. Han mener akkurat det samme som da han drev av, og da han kom med alt dette vannet over Noah. Han mener akkurat det samme. Han mener akkurat det samme da han sendte engler og styrte Daniel og alt. Han har ikke forandret seg på noe som helst vis. Han er akkurat den samme. Og det er noe med å ha den der grunntonen der at det, har Gud forandret seg? Og da tenker jeg, jeg kan jo egentlig begynne på side 1. Det tar litt tid. Hvis du tar litt over et år å lese Bibelen igjennom, så kanskje ikke vi skal gjøre det akkurat nå. Men hvis du tenker på det, ikke sant? Hvordan Gud var. Gud, vår skaper, menneskets skaper, med all kraft, all makt. Gud, han talte, og så ble det sånn. Altså, han sa, bli lys, og så ble det lys. Det var liksom ikke noe sånn. Det var liksom, ja, og så kom det liksom litt skumring, og så plutselig så, nei, og så kom det liksom sånn. Stille og rolig en visken, og så var det noen som tente et lite lys, og sang en liten sang, og hadde en liten andakt, og en liten duk, og så var alt så veldig stille og rolig. Nei, når Gud beveget seg, så bare, det var liksom med all makt, all kraft, det var med en gang overalt, alt. Bare et lite pip ut av Guds munn, så skjedde det. Så? Og Gud har bare talt det, og så skjedde alle disse forskjellige tingene, som er at det, altså han skilte jo himmel og jord og vann og alt dette, og flytta på fjell, og han hadde jo virkelig, det er snakk om krefter i sving. Der snakker vi om manifestasjoner.
Norge hvis du er redd dem. Da har du et lite problem. For at det han vi tror på, han som er stor og gjør store under, at det manifestasjoner. Gud satte stjernene på plass, og han talte ut alt sammen. Du kan ikke være redd for manifestasjoner, da er du redd for Gud. Du skal ha Guds frykt da, men ikke være redd for den. Sant? Det stor forskjell på det. Og i hvert fall da, så har du, og sin tillegg da, så tar han sine hender, og så former han ut av jorden. Ja, men det har ikke skjedd før. Ja, men Gud kan gjøre akkurat hva han vil, han. Så han tar, han tar altså fingrene ned i jorda, og så former han og danner han et menneske med sine egne fingre. Han skaper, han lager det perfekte mennesket. Adam, skaper han. Ja, det var litt av en manifestasjon, det. Plutselig et menneske der, og i tillegg, så det mennesket ligger der, så bøyer han seg ned ansikt, altså nese mot nese, og så blåser han sin ånd inn i mennesket, så det blir en levende sjel. Vi snakker om enorme krefter, for Gud stor, han gjør store under. Gud så massiv at vi klarer ikke å forstå det med vårt hode i det hele tatt. Selv om vi prøver, vi kan gruble og filosofere, men Gud så stor. Og så han så stor at han forstår at mannen kan ikke være alene. Ja, det visdommen. Så han lager jo da kvinnen, ikke sant? Og han tar jo ikke kvinnen ifra, liksom fra en eller annen tå eller et eller annet hårstrå. Nei, han tar ifra siden så de skal være likeverdige. Og han plasserer dem så de likeverdige. Så også sier han, dere skal råde. Dere skal råde sammen. Det her opprinnelsen, dette Guds plan, Guds opprinnelseplan. Og han kaller den for Ish og Isha, mann og manninne. Ish og Isha. Og det så utrolig sterkt at navnet kan si Ish og Isha, hva er greia? Ja, men det betyr at de henger sammen. Og du kan, det som egentlig nå har jeg ikke studert det, men jeg har hørt rykter om, at hvis du tar de bokstavene, mann og kvinne, Ish og Isha, og setter sammen, så danner de faktisk på en helt spesiell måte, så danner de navnet til Gud. Yahweh, Jehovah. De danner det på originalspråket. Du må gjerne studere det. Jeg har hørt rykter om det. Jeg sier ikke at det sånn. Men om det sånn, å kjære Gud. Altså, det sånne dybder. Så han gjør disse her tingene. Han skaper. Han skaper noe perfekt. Han skaper hver eneste kroppsdel, alle former, hud, hår, alt helt perfekt. Har Gud forandret seg? Ja, men du vet, han klarer ikke å håndtere, men han gikk der med, altså det går ikke, for han det. Du aner ikke hvor ille det men denne, jeg har så vondt, altså. Ja, vi kan be, ja. Jo, du, jo. Ja, vi kan be, men du vet ikke, det ille. Ja, men Gud har laget deg, så han kan sikkert reparere deg. Ja, nei, det for barnslig. Gud kan ikke lage nye kroppsdeler. Han har sluttet med sånt. Han har gått ut på dato det. Ja, han kan ikke det lenger. I hvert fall det det folk sier. Ja, men dette for vanskelig for Gud. Nei, det går ikke det, skjønner du. Ja, du må jo skjønne det, Solfri, at det for høy bekjennelse. Ja, men har Gud forandret seg? Kan han skape et helt menneske med alle deler intakt? Så kan han vel skape en ny kroppsdel? Om det noe som ikke, altså hvis det noe som borte, så kan han vel det? Kan han vel? Han har ikke forandret seg i det hele tatt. Ja, men det var jo voldsomt, skal man tro på sånn? Ja. Det på tide at du får den troen din opp på det nivået der hvor Gud Der oppe. At selv om ikke jeg har sett det, så betyr det ikke at det ikke finnes. Så ser du senere da, altså vi kunne tatt hele bibelhistorien av alt mulig rart av forskjellige ting og tang. Så ser du liksom det her med, ikke sant, du ser, ja, hva skal vi ta for noe? Vi kan jo ta alle historier som finnes, vet du. Vi kan jo ta, ikke sant, Moses. Moses han ute og rusler med dyra sine. Helt. Blander seg ikke inn i noen, han har ikke noe problem med noe som helst. Han bare ute og går i ørkenen der hvor han pleier å gå, sånn som han pleier å gå. Og som vanlig så ser han at det brenner av busk her og det brenner av busk der, for det var helt normalt at det brant i busker. Men det var noe med det at det neste gang han kom, så var det en, så var det en, liksom, ja, brenner du enda? Ja, ok. Ja, greit da, ja, ikke sant? Og så gikk han videre, ikke sant? Og
Der var en buss som brant, og en som brant, og alt brant opp, og så kom han tilbake igjen til samme sted, for han gikk jo rundt og rundt der, da. Og så, nei, brenner du fortsatt? Men i all verden, det noe med den buska der. Hva det med den? Og dermed så blir det jo til, for det, altså, han tenkte med seg selv at det noe spesielt med den her, så han blir trekt til dette her som så merkelig, så uforklarlig. En buske i ørkenen som ikke brenner opp, det litt merkelig. Det ganske uforklarlig. Da bør vi stikke av, for dette skjønner vi ikke. Vi bør holde oss unna sånne møter med sånne tornebusker som ikke brenner opp. Det vi bør holde, for det farlig. Det veldig, du kan bli brent. Det kan bli sotet og luktevondt og alt, det farlig det. Vi må holde oss unna sånne, for sånn forstår vi ikke. Men det som skjer at Moses, han har gangsyn nok han til å trekke seg nære for å sjekke. Hva dette for noe? Og når han kommer dit, så får han et møte med den levende Gud, som så kraftig at hele livskursen hans forandres. Fra å være en gjeter ute i ørkenen, så skal han redde et helt folk. Han får et oppdrag, han hører Guds stemme som taler til han. Han får instruksjoner, han begynner å protestere. Ja, men vet du, tenk deg, står jeg og snakker deg med en brennende busk, liksom, og sier at, nei, vet du, du skjønner, jeg kan ikke dette, jeg. Det må jo ha sett helt merkelig ut. Det ser merkelig ut mange ganger når folk kan møte med Gud. Men det betyr ikke at det ikke Gud. Og det noe med dette her. Har Gud forandret seg? Elias. Elisha. Favorittprofeten min. Nei, det kan du skjønne hvorfor det. Det jo merkelig det at jeg favorittprofeten min. Kan du begripe? Det har noe med litt ille å gjøre. Men i hvert fall... Han jo da profet, og han jo ikke akkurat så veldig hyggelig. Han jo en ganske, en ganske isolert fyr. Og så kommer han da, og så får han da, kommer han da plutselig i en sånn situasjon hvor han må på en måte bevise at hans Gud Gud. Det blir satt på prøve, fordi at alle disse her, de hadde utryddet alle profetene, mer eller mindre da. Noen var jo blitt gjemt bort. Men han trodde jo selv at han var den eneste profeten som var igjen i hele verden. Alle andre var utryddet, han hadde det bildet der, at det liksom er bare meg igjen. Og så kommer han, og så sier han liksom, så kommer han da opp imot disse Baals-profetene da. Disse New Age-erne, om du kan kalle dem for det. Og de vet du, de holder jo på, vet du, ja, og vår Gud er så stor, og den der, og det bare en sånn teori du har og greier, og vi bare skal utrydde alt som har med deg å gjøre. Og han er så frampå. At han kaster seg, det ikke sånn der, ok dere, la meg forklare dere nå, skal få en liten traktat. Jeg har en traktat her som forteller alt om det. Kan du få lese selv hvordan Gud skapte menneske? Nei, han hopper rett ut i den. Altså, briste eller bære. Han bare stiller seg opp og bare, så tar utfordringen og sier, ok, greit. Nå lager dere et alter, og så gjør dere sånn og sånn, og så påkaller dere deres Gud. Og så skal jeg lage et alter, skal jeg påkalle min. Og den Gud som svarer med ild, det Gud. Mm. Den Gud som svarer med ild, det Gud. Ja da, og disse her profetene, de hopper jo rundt da, og risper seg, og danser, og styrer, og ordner, og fra morgen til kveld, og sliter seg helt ut i gjerninger, for å prøve å bevise hvor stor Gud er, og det er jo ikke så mye som en halv gnist engang. Det er jo ingenting som skjer på dette her, det er absolutt ingenting, og de blir jo mer og mer fortvilet, mer og mer frustrerte, på det som, ja, men vår Gud, han kommer nok til å høre, skjønner du, en eller annen gang. Og Elisha, han så frekk at han sier at, ja, hvor er denne guden deres? Har han gått avsides? Det betyr å gå på do, altså, bare så du vet det. Han tatt seg en tur på do. Han frekk. Ja, men kjære venn, skal ikke være frekk. Du jo Guds. Ja. Ja, men han var nå det da. Gud tålte det også. Har Gud forandret seg? I hvert fall. Så, ikke sant? Og da skjer jo det at, og han tenker at, ja, da var det jo greit, da hadde jo ikke det funket, så da hadde jo han altere og oksen og alt dette greiene her sånn. Og så tenkte ja, og så med vann rundt og sånn, og så tenkte jeg, ja, da var det enkelt da, enkelt. Da påkaller vi Gud, og så skjer det sånn som jeg har sagt at Gud kom med ild. Men du skjønner at for han, vet du, han tenkte, vi bare strekker strikken litt ekstra.
vi strekker den litt mer, for vi tenker at skal det være umulig, så må det jammen være umulig også. Så da tar han og ser om hent mer vann i ørkenen. Det tar tid. Men i hvert fall, hent mer vann. Og han sier liksom bare dynk, dynk, dynk. Altså hvor mye vann som måtte til for å få dette her gjennomdynka. Det var så mye vann at det var ikke mulig. Altså du kunne jo bada og hatt sauna og jeg vet ikke hva du kunne hatt der. Det var så mye vann. Så han bare gjør det så umulig, fordi han har en så stor tro på sin Gud. For Gud er stor. Og så, når han har gjort alt det her, så vet han hvem han er. Han vet hvem han tror på i det øyeblikk han har fått en tro av Gud. Så roper han ut, ikke sant? Og der kommer ilden og fortærer vannet og alt, altså okser, alt. Det er ingenting igjen. Den Gud som svarer med ild er Gud. Spørsmålet mitt er... Hva er spørsmålet mitt da? Har Gud forandret seg? Riktig, der har vi spørsmålet. Er Gud i går og i dag den samme ja til evig tid? Ja, hva er det? Hvorfor tror vi det liksom på en måte? Ja, nei, vi skal bare ha en liten sånn greie her. Og, kjære Jesus. Altså, vi må forstå hvem vi har med å gjøre. Dette her er den Gud som ga Abraham og Sarai. Altså, Abraham og Sarai. Ja, det ble etter hvert Abraham og Sara. Han ga dem barn. Når det var umulig. Han kunne gjort det når de var, jeg synes jeg godt hadde ikke gjort det, men han kunne tatt når de var en 60-70. Det hadde vært. Men nei da! Han måtte liksom vente til alt håp var ute, alt var dødt, alt var inntørket, det var liksom ingenting igjen, det var liksom bare rosiner av dem. Og du vet at det... Ja, men kanskje du tenker deg å gå der i ørkenen, vet du, det blir ikke bra. Men det, ja, Sara var pen da forresten, hun var det, men han derimot, ja. Men i hvert fall, så ikke sant, han måtte vente til alt håp var ute. Alt håp var ute, og så kommer denne her enorme tingen at Sara blir med barn, altså. Det er sånn. Ja, men det står ikke i boka. Det står jo det at man skal... han bryter reglene hele tiden han, om hva vi tenker er mulig. Gud elsker å bryte regler. Han ga oss Moseloven, men så feia han den vekk, og når Jesus tok den grundig, han oppfylte hele loven, og fylte den, bare puttet han inn i seg selv, sånn at nå må du bare, for å komme til Jesus, nei, komme til Gud, så må du gjennom Jesus. Ja. Han har ikke sjans, vet du. Men, så Gud, han kommer da med dette enorme bønnesvaret, at de får denne sønnen, ikke sant? Og det som er så artig, jeg må jo ta den svingen der, for du kjenner kanskje din bibel, men det er så morsomt, fordi at når du gir Abraham denne beskjeden, så ler han. Nei, du kan ikke le på møte, det er farlig det. Det går ikke an når du har møte med en levende Gud, du kan ikke le da, for det går ikke. Abraham, han ler han. Han ler Gud midt opp i ansiktet også. Det er ikke pent, men Gud tåler det. Han ler så hjertelig, liksom bare, kjære venn, hallo, liksom, du ser jo, dette går jo ikke. Og han ler, og ikke nok med det, vet du, men at kona hans ler, og hun også. Når hun får greie på det her, hun ler jo rått innenfor teltduken, bare, er du helt kåke? Han er så bare Gud, er det mulig? Altså, nei, vi skal ikke le på møte, det er farlig. Vi må ikke finne på å le på møte, for det er det... Latter på møtene, det er livsfarlig altså. Det er alvorlig. Men altså, det står at Jesus var salva med gledens olje framfor sine brødre. Tror du ikke han hadde latt at han lo hjertelig? Men tilbake til denne løftesønnen da. Ikke sant? Her har da Abraham, han har jo ledd godt. Og Sara, og så skjer jo dette her. Og da så fødes da Isak. Og vet du hva Isak betyr? Isak betyr han ler. Det er jo hele slektstavla vår, bare ler, hele gjengen. Det er jo, altså, for det er, de kalte sønnen sin, han ler. Og jeg er jo, altså jeg tenker, gjør det noen vi ler litt på møte?
når vi vi nedstammer fra han som ler. Isak, han ler. Løftesønnen han som ut av den slekta som vi faktisk hører til, utifra hva Gud lova. Det var glade folk, skjønner jeg. Jeg tror de var veldig glad. Og jeg tror det at Gud syntes det var helt fantastisk at de kalte han for han ler. For han visste hva vi skulle drive med på møtene fremover. Han visste vi skulle være en glad gjeng. For det har noe med å være så frest at du er glad, vet du. Det er ingen som orker å gå på møte med sure folk. Det er jo så kjedelig. Hvis du, han har gjort meg glad. Altså, det er noe med det. Har han gjort deg glad, eller har han ikke gjort deg glad? Altså, det er jo helt nydelig å vite at Jesus Kristus elsket oss så mye at han døde for oss. Gud ga sin eneste sønn for å dø for oss. Han har tilgitt oss, han har gitt oss alt med seg, han har gitt oss absolutt alle ting som du kan tenke på og klare å finne på. Det er sånn når jeg skal be velsignelse på folk, så tenker jeg, vet du, jeg vet ikke hva jeg skal be om, så sier jeg, jeg ber om alt jeg kommer på, så jeg bare av velsignelse, alt jeg kan komme på, alt. For det er bare, Gud dynger oss ned. Det er ikke noe rart det, at vi litt glade noen ganger. Det står om, ja, du hadde sikkert tenkt du skulle slå opp, men det, jeg har Bibelen oppslått, men hvor, det vet jeg ikke. Men jeg må bare ta deg med rundt her, for at det altså så nydelig, må jeg tenke på, hvem Gud det du tror på egentlig? Hvem Gud det som bor inne i hjertet ditt? Altså tenke på, liksom, det her som jeg har snakket om det før, og prekt om det før, og i det hele tatt, jeg hadde jo en massiv opplevelse med Gud her, ikke sant? Og jeg begynte å sjekke Bibelen, stemmer det her, dette riktig, går det an? Og da begynte jeg å lese, ikke sant, om da ved tempelets innvielse i Gamle Testamentet, der alt var strengt og vanskelig, ja. Ikke sant? I tempelets, når de skulle innvie tempelet, så når de da har synget lovsangen og alt det her, så kommer altså Gud. Gud kommer. Og han kommer så massivt, og han inntar dette tempelet så enormt, at det står noe med at slepet hans herlighet fylte hele tempelet. Tenk deg, slepet der, det tjukt, det tjukt. Slepet hans herlighet bare fylte hele tempelet, bare hele veien opp til taket, og hele Gud bare kommer, bare brrrr. Hva skal jeg spørre om nå? Har han forandret seg? Har han det? Nei. Ja, men da kan vi jo forvente litt greier nå. Jeg synes vi har litt å strekke oss etter. Ja. Så han fylte hele dette tempelet. Og så ikke nok med det, vet du. Han forstyrret jo prestene. Og prestene skulle gjøre prestetjeneste, men de klarte ikke det, fordi at den herligheten var så kraftig, at de klarte ikke å stå oppreist. Ja, de klarte jo ikke det. Det står jo det rett ut. Ja, de klarte ikke å stå oppreist inne i dette tempelet og gjøre tjenester i det hele tatt. De klarte, ja, men da tenker jeg, i disse draktene, tenkte jeg at de prøvde. Ok, nå skal vi inn her. Oi, skal vi se. Og så skal vi offre alt og brenne alt. Hva var det for noe sånt? Hva? Ok, første mann inn. Altså, du vet, jeg maler litt sterke farver. Du tåler det. Jeg håper du tåler det. Altså, jeg tror Gud tåler det. For at det, altså, kan du se det for deg? Når det er så massivt gudsnærvær i Gamle Testamentet under den gamle pakt. Og prestene, de er jo veldig pliktoppfyllende. Yes, sir! Vi skal inn og ordne her. Det er klart. Vi har fått altså beskjed. Vi har arbeidslista her. Ok, den, og den, og den. Og så gjør du det, og du det. Og da er jo alt, ikke sant? Ok, nå vi går inn. Ikke snakk om, for Gud bare overtok. Han er ikke opptatt at vi skal gjøre så utrolig mye greier. Han har bare lyst til å være sammen med oss, han. Hvis han får muligheten, sant? Han forandrer seg. Han tar det, så kommer det til våkne i natt og bare, nei, han har ikke forandret seg. Når Jesus ble født, så var det masse engleaktivitet. Masse engler som kom. Ja, det var en spesiell anledning. Jeg skjønner det. Ja. Og det var, men tenk det, ikke sant, at det, altså det var jo, de var jo ute og snakket med gjetere ut på marken og rundt disse her. Hva skulle de der gjøre?
Men det var jo, englene var I full aktivitet hele veien. Altså nå hadde vi jo vært gjennom Gamle Testamentet, men nå husker jeg at det, fra Gamle Testamentet over I Nye Testamentet så var det 400 år som det har vært helt tyst ifra himmelen. Ikke et pip ifra Helligånd, ikke noe fra Gud, ingenting. 400 år hadde det vært. Og så skjer et skifte. Og da skiftet så kommer, altså først så jo dette her med at dette som skjer da I forhold til at Johannes får den oppgaven med å være veirydde for Jesus, og, så, og da englen I aktivitet, og så kommer jo da, altså kommer da englen og besøker Maria, ikke sant? Med den situasjon hun da kommer I, som en ung jomfru, og får beskjed om at, at hun skal bli med barn og føde en sønn, og så videre sånn. Og husker hun godt mulig at hun kikket rundt I skriftrullen og lurte på hvor står det hen? Nei, vi skal følge skriften, og jeg skjønner ikke det, hvor stor det sa du? Englen I aktivitet, og hun lydig, og hun føder jo da Jesus. Og midt I der sånn, så jo da, det jo sterkt at det disse her. Og her Josef, reservepappaen. Han som var der når Jesus ble født. Muligens den første som tok I Jesus. Det vet vi ikke, vi kan bare gjette. Hun fødte sin sønn alene, og hun svøpte han. Men han var der. Hun var ikke alene. Gud satte en mann ved hennes side. Hun fikk lov til å ha den trøsten og den støtten og den beskyttelsen det var å ha en mann ved sin side igjennom det der. Og så bruker Gud altså engler og snakker med Josef og viser han og veileder han sånn at det sånn at han får redda både mor og barn og alle disse tingene her sånn. Han, får, han jo en helt vanlig mann, men han får englebesøk. Og gjennom Nytestamentet så ser du mange forskjellige med englebesøk. Har Gud forandret seg? Nei. Engler har ikke fjør forresten. De ikke sånne fjørballer som kommer flykende rundt og bare legger fra seg masse fjør overalt. De gjør ikke det altså. De engler vel 3 meter høye, og de har råsterke muskler, og de har en utrolig kraft og en autoritet. Og når du taler, så beveger englene seg til Guds herlighet, fordi at de tjenende ånder som satt til å tjene de utvalgte. Så det ingen fjørball, eller en eller annen sånn der med sånn greier rundt, som kommer med sånn små vinger og piler og buer eller noe sånt. Ja. Jesus kom. Han helbredet alle. Alle. Jesus vekte opp døde. Jesus talte om riket. Jesus, han løftet enhver som lå nede for telling. Han besøkte både de I høye stillinger og de som lå helt nede. Han tok på døde, det hadde du ikke lov til, for de var uregne, og vekte dem opp fra de døde. Han berørte spedalske, han berørte alle de som ingen andre ville ta I. Jesus kom for å vise hvordan Gud Jesus kom og beveget seg midt iblant folk, og de tok ikke imot ham, men allikevel så valgte han, selv om ikke de ville ha han, så valgte han å gi livet sitt totalt, og legge livet sitt ned for noen andre. Jesus viser oss faderens kjærlighet og hjerte for oss. Han visste at vi ville sitte her og liksom, ja, når middag? Altså han visste at vi ville være sånne mennesker. Han visste at vi ville være sånn at plutselig så var vi på, og så var vi av. Så var vi på, og så var vi av. Så var vi halleluja, og så var det nei, det var smått og dårlig, og halleluja. Han visste det. Men I sin kjærlighet så valgte han allikevel å vise den kjærligheten som faderen har. At han valgte å dø. Og så har vi jo hele historien rundt, vi kan jo ikke ta den, du kan den. Det snart jul. Og så etter der så kommer påske en gang. Men, ikke sant? Den her enorme, enorme kjærligheten og omsorgen til menneskeheten. At han valgte å kle av seg all sin guddommelighet og komme ned og være sammen med oss som et menneske. En sånn Gud har vi. En sånn Jesus har vi. Ja. Og han har ikke forandret seg. Han helbreder fortsatt alle. Han berører fortsatt alle. Men det handler litt om
dette her med at vi kanskje liksom på en måte ikke helt der at vi forstår alt enda. Det veldig mye som vi liksom tenker kjempe med. Ja, hvorfor helbreder han ikke meg og alt det der? Ja, det kan vi sikkert snakke om en eller annen gang. Men likevel, det Guds vilje, det Guds ønske, det Guds trang, det å hjelpe absolutt alle. Og han har ikke forandret seg. Senere så kommer Paulus, ridende. Noen påstår det var et esel, noen påstår det var en hest. Samme var det hadde sikkert fire bein. Og høyt på strå var han. Paulus kommer, han han kan alle budene, han har alt på stell, han har absolutt, han ønsker å gjøre Guds vilje. Han ønsker å virkelig å følge Moseloven og utføre. Han har et edelt hjerte, selv om han gjør det på feil måte. For at han gjør det med vold. Han er nidkjær for loven og budene, står det. Han er blitt opplært ved Gamaliels føtter, altså fra han var 5 år gammel, har han blitt drillet i Moseloven, i skriftene, i hva som er lov og ikke lov. Og han gikk lengre enn det som var nødvendig, står det, i å følge loven. Paulus, han kommer. Og så kommer han da og har jo fått det som han har holdt på lenge. Hvorfor stoppet ikke Gud han før? Vet ikke. Men han har holdt på lenge, og så er han på vei, ikke sant, for å ta, på vei til Damaskus. For da har han fått nyss om at det noen folk der sånn som de skal ta. Han har med seg papirene, alt i orden, han klar, han har liksom, dette har jeg gjort før, alt greit. Og plutselig, helt plutselig, så kommer altså, da kommer det en kraft som slår han totalt av dette dyret da, hvis du skal teologisk. Uansett hva han satt på, så kommer Guds kraft så enormt at det slår han til bakken. Det slår han så kraftig til bakken at han blir jo til og med blind. Nei, Gud gjør ingen blind. Nei, det må være vranglære. Kan ikke stemme. Nei, dette er sikkert noe dere har finnet på. Gud gjør ingen blind. Ja, men Paulus ble det. Faktisk. Guds kraft er så enorm. Når Jesus kommer på banen, så er det så enormt at han blir slått rett av hesten, eller esel, eller hva det var for noen muldyr. Han blir slått til bakken. Det er så enorm kraft. Og det er et så enormt lys, og det er en så enorm manifestasjon. Ja, hvor stod det om? Ikke helt sikker på det, hvordan fariserer. Nei. Men Gud gjør det likevel, da. Han spør ikke oss. Han gjør det så som han vil. Det er så enormt. Paulus får et møte med den levende Jesus, med den levende Gud, som er så enormt og så radikalt, at hele livet hans forvandles på et... Ja, jeg vet ikke, altså det tar ikke lange tida før. Altså det er omvendelse, ikke sant? Du er på vei et sted, og så treffer du noe, og så snur du deg, og så går du i riktig retning. Og omvendelse er jo å snu seg mot Gud. Og se den levende, sanne Gud. Og han omvendte seg, fordi at han hadde jo et godt hjerte, men han trodde på en løgn. Så blir han den som har skrivet så mange av brevene i Nytestamentet. Han blir den som Gud bruker så ekstremt og så mektig. Et møte med den levende Gud kan forvandle absolutt alt. Men du skjønner, det er det vi er redde for. Det er jo det vi er redde for. Ja. Ja, men tenk hva familien skal si. Hva vil mannen min si, eller kona min si? Hva vil ungene mine si? Kanskje jeg mister jobben, kanskje? Jeg hører hva du sier, Solfrid, men jeg vil ikke ha sånt møte, jeg. Men Gud kom for å forvandle en hel verden. For å vende alle imot ham. Fordi han har et oppdrag, han har en agenda, han ønsker å fylle himmelen. Han ønsker å bruke deg og meg. Og da, når vi er på vei med våre egne greier, så må han faktisk noen ganger bare treffe oss, så det smeller, og kanskje du går i bakken. Jeg beklager hvis det er ubeleilig, men Gud gjør som han vil. Kanskje når Gud, han som har
satt stjerner og alt på plass og flyttet på fjell og hav og har styring på alt mulig rart, når han kommer ned og gir deg en god klem. Så skjer det noe med deg. Det er noe med det at det skjer noe med deg, for det er snakk om kraft. Og når vi er på vei i en retning, så krever det kanskje ganske mye kraft for å få snudd oss i en annen retning. Så noen ganger så må han faktisk møte oss så radikalt. Og det er jo noe av det vi er samlet for å gjøre i disse helgene, er det at vi ønsker å søke ham. Det er han vi ønsker å møte. Vi ønsker å ha et møte med den levende Gud. Sånn at kanskje ikke alle skal bli på en måte Pauluser, eller altså jeg tror ingen av dere skal bli gravide sånn med det første. Bare slapp helt av. Og litt sånne ting, men altså det er noe med det at det, for mitt vedkommende da, jeg ser at det som står i skriften er sannheten. Sånn? Men jeg ser ikke alt det der vi går. Altså det står, dere skal legge hendene på det syke, og de skal bli helbredet. Det står ikke at noen få skal bli. Det står ikke at de skal ha skilpaddehelbredelser. Ikke, jeg kaster ikke steiner på noen, men det står ikke noe om skilpadder der. Det har jeg i hvert fall ikke sett. Det står ikke noe om alle disse her tingene som vi lager som teologier på hvorfor ting ikke skjer. Der hadde Jesus vært i rommet, alle. Det betyr, for mitt vedkommende, at jeg har noe å strekke meg etter. Og skal jeg strekke meg etter noe, så må jeg strekke meg etter Gud. Jeg kan ikke strekke meg etter masse teorier og masse å lese bøker om hvorfor ting ikke fungerer. Jeg må strekke meg ut etter Gud, fordi at selve malen er Bibelen. Fra side 1 til side, vet ikke hva. Helt fra første til siste. Du må ikke trekke noe fra, og ikke legge noe til. Men Bibelen sier at vi skal gjøre de samme tingene som Jesus, og vi skal gjøre større ting. Det sier Bibelen. Og hvis jeg skal prøve meg på det, så trenger jeg kraft ifra det høye. Og du vet at jeg burde jo hatt klokke på meg, men det, hvis du er ferdig med å sovne, så bare ta deg en liten blunn, jeg er snart ferdig. At det, jeg elsker jo å fortelle og snakke om, ikke sant, for dere som kjenner det vet det. Tenk, denne Gud, i Apostlenes gjerninger, hvis du har lyst til å slå opp, så må du gjerne, jeg har ikke tenkt å lese, men du kan godt lese du hvis du har lyst. I Apostlenes gjerninger, så står det at disiplene får beskjed om å reise og holde seg på ett sted og vente på den hellige ånd. Ja? Sant? På pinsefestens dag var de alle samlet. Og hvem var alle? Alle 12? 120. Hvem var de andre 120 da? Hvem var de? Alle. Ja. Var alle 120 disipler? Det står ikke noe. Nei. Det står jo egentlig ikke, men jeg tror at Maria Magdalena var der. Jeg tror at Jesu mor var der. Jeg tror at barna som fulgte han sikkert var der. Jeg tror noen av de eldre og de skriftlærde var der. Jeg tror det var noen fiskere der. Det var sikkert noen sånne tollere der også. Kanskje det var en av disse spedalske som var blitt helbredet. Kanskje kvinnen ved sykehusbrønnen var der. Det var alle slags type mennesker, tror jeg. Alle slags type mennesker var samlet på det stedet. Og så skjer jo det her, ikke sant, som er så enormt. Når du ikke tror på manifestasjoner, så tror du i hvert fall ikke på det her. For midt i det her, det er en Gud som vi tror på, det er en Gud som faktisk manifesterer seg, altså viser seg som Gud. Han gjør ting på helt merkelige måter. På ting som vi kanskje ikke har skjønt, men de sitter der sånn, og med ett så hører de en lyd. Og denne lyden er så mektig at den er utover hele Jerusalem, så alle hører det. Det er ikke liksom, nei, vi sitter i dette hjørnet her, og liksom, ja, kanskje hvis du ville være snill og viske og ta takk til meg. Det var ikke noe avkrok, det var ikke noe, hele byen hørte det.
Og så skjer det som ligner litt på det som jeg snakket om I sted. Så kommer Guds nærvær og fyller hele rommet der de sitter. Hele rommet blir fylt av Guds ånd, av Guds nærvær. Den hellige ånd kommer som slepe av hans kongelige nærvær, ikke sant? Så kommer det, og så fyller det hele rommet. Og da ikke prestene på utsiden og prøver å komme inn. Nei, da sitter alle der inne. Og mens de sitter der inne, så fylles hele rommet med en sånn utrolig nærvær av Gud selv. Det blir fylt til randen. Og så, vet du, det ikke slutt med det. Tenk så artig å kunne være på møte, vet du. Og så ble det fylt hele rommet, og så var det så herlig, så kunne du bare gå ut av herligheten. Kunne du bare ha ditt normale liv. Og så kunne du gå inn I herligheten på møte på søndag. For det herligheten der. Ja, ikke sant? Det jo sterkt. Ja, sterkt. Og så når du da var ferdig, så kunne du da gå ut igjen. Ikke sant? Kunne du bare leve livet ditt. Ikke noen ting sånn. Så kunne du bare komme inn igjen I Guds herlighet. Det var jo fantastisk. Det var jo sånn Gud hadde tenkt, var det ikke det? Nej da Gud tenkte ha, nå har jeg dem nå de her og jeg fanger dem I min herlighet for da kan de ikke reise seg og gjøre tjenester I det hele tatt, de hjelpesløse de kan antageligvis ikke stå på sine bein også, fordi vet du når tyngden av hans herlighet fyller hele tempelet du kan ikke stå og gjøre tjeneste da det går ikke det og så tar han ikke bare nok med det, det måtte jo være et herlig møte Men så tar han og fyller hver eneste en av personene med denne herligheten. Hele, hver eneste en. Små, store, gamle, unge kvinner, men alle sammen blir fylt av hans herlighet. Og det står I Bibelen, så står det at du et tempel for den hellige ånd. Mm-hmm. Og det står, ikke sant, jeg har sagt det før, men jeg synes det så morsomt, jeg må bare si det en gang til. Hvis du googler navnet mitt på retteplassen, så finner du at Solfrid Bjerke Jebsen en kirke I hoff. Kirke I hoff? Ja! Jeg synes det så artig. Tenk at det står det på Google, at jeg en levende kirke på to bein som går rundt I hoff. Velkommen til gudstjeneste! Bare åpne hjertedøra mi! Tenk, men Gud har jo tenkt at vi alle skal være en kirke på to bein, fylt av han som fyller alt I alle. Ikke nydelig? Og da kan du går ikke an å bare gå ut og inn I herligheten, for da har du noe med deg ut. Og når du kommer til møte, så har du en jammen med deg også. Og hvis det tørt deg, vet du, så bare tar du og tenner du en liten fyrstykk, så det full fyr. Det helt nydelig med en gang. Du blir bærer av dette nærværet. Det var jo det som skjedde her på Øvre Salen. Det var ikke bare, for en herlig liten kribling på ryggen. Åh, jeg tror jeg kjenner Guds nærvær. Nei, det var massivt. Det var bom! Du fyller med et beger så du flyter over. Han fylte huset, og så fylte han folka. Og så den Gud som svarer med ild, det Gud. Så han gjør litt ekstra. Liten finesse. Hvis ikke du har fått det med deg. En liten ildtunge på toppen. Det fint. Så han gir alle ildtunger på toppen, alle sammen. Små, store, skriftlærde, tiggere, absolutt alle. Alle får. Har Gud forandret seg? Nei, det var litt stille her, altså. Har Gud forandret seg? Nei. Nei. Hvorfor tar vi til takke med sånne... Ikke sant? Jeg vil ikke ha sånn liten helion. Jeg vil ha big, stor helion. Jeg vil ikke ha sånn liten helion. Jeg vil ha en stor helion. Jeg vil ikke ha sånn liten Gud som jeg kan putte I lomma. Jeg vil ha en svær Gud. Jeg vil ikke ha en sånn Jesus som jeg putter I krybba liksom, til julaften, og så tar han frem liksom, sånn, åh, så fint og god jul, og så legger jeg en vekke. Jeg vil ikke ha det. Jeg vil ha en svær Jesus. Jeg vil ha det som står I denne boka her. Ja. Amen. Og derfor så står det, ikke sant? Bli fylt av ånden. Altså det igjen, og igjen, og igjen, og igjen, og igjen, og igjen. Men du vet at det du så redd for at Gud skal forandre livet ditt? Det på det du redd for, skjønner du?
Men det ikke farlig. Det faktisk ganske morsomt. Ikke sant, Jepsen? Du vet at igjen så blir det sånn at det da, altså, gleden kommer, og da blir du nesten koblet på Isak, vet du. Han ler. Han ler. Og det som igjen skjer er jo det at det, disse her, når det er så fullt inni, den der, inni dette her, denne øvre salen, med Guds nærvær, og alle folk er så fulle, så flyter hele det, og tenk når kjerka flyter over, så alle bare tyter ut på gatene. Det blir så fullt i kjerka at det ikke plass, alle tyter ut, og alle har med seg den hellige ånd ut. Og så kanskje folk tenker, hva er det du har på hodet for noe? Hva er det der greiene der? Sånn, ja, det er en Gud som svarer med ild. Og det er ikke ild, det er dom, skjønner du. Det er til utrustning. For vi trenger, for dere skal få kraft i den hellige ånd kommer over dere til å være mine vittner. Og så tenker jeg, ja, men dette er for enkelt. Takk, Jesus. Ja, vel. Du vet at det Jeg sa det før møtet, jeg sa til Id, stakkars, hun må tåle mye rart, altså, hun går sammen med meg. Altså, hvorfor driver jeg med dette her? Hvorfor gjør jeg dette her sånn, egentlig? Altså, jeg hadde jo aldri valgt dette her hvis jeg hadde valgt selv. Hadde jo ikke det. Det er jo ikke noe morsomt, jeg blir kastet på med tomater og egg, og jeg vet ikke alt som er her, for det er, sånn, det er jo en sånn overført betydning. Ja. Men altså, hvis jeg tenker, men da står sånn og begynner å snakke om, det er en Gud som gjør tegn og under. Når du begynner å tale om hva skriften sier, om hvem han er, hvem du tror på, hvem som har valgt å flytte inn i hjertet ditt, og valgt å gå med deg, så jeg skal aldri slippe deg, jeg skal aldri forlate deg. Jeg går ved din side. Jeg er med deg uansett om du går og legger deg, om du pusser tennene, uansett, du blir ikke kvitten, skjønner du? Og det er så bra, for at han stadig så stikker altså et eller annet fram, og stadig så er noe i deg som plutselig gjør at du plutselig om morgenen, så blir du vekt og sier at du skal til ballangen. Og da nytter det ikke å si om du skjønner, jeg tør ikke å kjøre gjennom Narvik, for da er det bare sånn, ja, Jesus, jeg kommer! Og da glemmer du alt. Ikke sant? Ja. Og det er jo sånn det er, fordi at den fullkomne kjærligheten, Guds nærvær, det driver frykten ut. Det driver frykten ut. Og det når du lar deg fylle med han og det han er, og han har ærlig talt, helt bånd ærlig, Gud har ikke forandret seg. Han har ikke det. Han er den samme. Han kan skape nye kroppsdeler, han kan skape nytt hudvev, han kan endre familiesituasjoner, han kan helbrede relasjoner, han tilgir igjen og igjen, han er full av nåde, han har alt du trenger for alt og alle, alltid. Han har ikke forandret seg. Og da tenker jeg, vi må fortelle. Og hvis du ikke tør å fortelle, så må du la deg fylle med en hellig ånd. Og selv om du ikke forstår det, du synes kanskje det er rart, og du synes kanskje det er merkelig, og folk er forskjellige, noen gråter når du blir fylt av hellig ånd. Noen bare smiler og sitter salige. Noen ler. Noen hopper og danser. Ja, altså, vi har våre forskjellige måter å uttrykke det som skjer i kroppen vår. Men er det ikke hvis jeg har noe med det at vi trenger den levende Gud. Vi trenger han som ikke har forandret seg. Og vi skal ikke diktere han at du kan komme på den måten eller den måten. Vi må bare si deg, kom sånn som du vil. Og så forandre oss. Bare forandre oss. Vi er under ombygging hele gjengen, og hvis ikke du vil forandre, så ikke kom til forbund. Ingen som tvinger. Aldri noen som tvinger. Men hvis du ønsker et møte med den levende Gud, så får noen til å be for deg. For dette har noe med det to og tre blir enige om å be om, det skal vi få. Ja, jeg kan be selv når jeg kommer hjem. Ja, det kan du. Men dette stedet her, det er utvalgt av Gud. Til å bære hans salvelse. På en helt spesiell måte. Og når du, hvis du har kjent dette, så har du kjent at her er et mektig Guds nærvær. Jesus er her.
han er I deg og han er også overalt, ja, det, jeg skjønner det. Men han er her på en helt spesiell måte. Han har forandret veldig mange liv den lille tiden jeg har vært, fått lov å høre om alt som har skjedd her og fått lov å være her selv. Han har forandret liv. Han har helbredet så mange mennesker, både på innsida og på utsida. Han er den samme. Han er den samme I kveld. Så ja, vi skal ha forbønn. Og ja, det kan hende det blir litt tunge tale. Og ja, det kan hende noen kanskje blir litt ekstra glad. Og ja, det kan hende at noen blir litt mo I knærne. Men så være. La Gud være Gud. På en gudstjeneste så skal det være han som råder. Så det vår oppgave å bare tro at han den samme. Og at han møter oss alle sammen. Jeg har ikke tenkt å piske opp til noen forbønnsstemning av noe som slag. Jeg liker ikke det. Jeg vil ikke at du skal overtales til å komme fram eller til å bli bedt for, eller noe som helst. Men vi går over I den delen nå, hvor det sånn praktisk, så det sånn at det ikke bare jeg som ber for folk. Jeg vil veldig gjerne at flere gjør det. Fordi, rett og slett fordi at da øver du deg, og Gud bruker akkurat hvem han vil. Og det veldig mange ganger han ikke bruker meg I det hele tatt, men han bruker kanskje noen andre til å forløse det du trenger. Men det noe med det å komme inn for Jesus. Kom inn for Gud. Og hvis det ting du trenger å ha forandring på, så det viktig at du kommer til han. Til han. Så jeg tenker at vi bare overlater møtet til Gud. Den levende Gud, Fader, Sønn og Hellig Ånd. Det betyr at alle tre til stede. I rommet. Og det betyr at det kan være at han svarer med ild. Men du kommer til å vite at dette Gud. Så ikke vær redd. Ikke frykt. For Gud god. Han bare god. Og han kan være litt voldsom noen ganger, sånn som han var med Paulus. Men du verden for en forandring. Og det verdt det. Hvis du orker å klare det, så kan du få lov å være med å reise deg. Ikke fordi at det noe spesielt I å reise seg, men det bare noe med det til kongenes konge. Jeg synes det noen ganger når vi ber, så synes jeg det godt at vi reiser oss og henvender oss til ham. Men du skal bare kjenne deg helt avslappet og helt fri I forhold til om du orker å stå eller ikke, eller hva sånn. Det er ikke det handler om. Men så, nå kommer jeg til å be. Og når jeg ferdig med å be, så må du gjerne kaste deg inn I bønn. Men hvis du ønsker forbønn, så åpner vi opp foran her. Og her I rommet det ingen tilskure. Hvis ikke du selv ønsker forbønn, så vær med å be. Om du så sitter og bare ber om at Gud skal berøre de som fremme. Men det noe med det at dette her ikke et show. Dette her at vi inviterer Gud til å gjøre hva han ønsker å gjøre. Og det kan være alt mulig rart. Takk, Jesus. Her henvender vi oss til Jesus. Trenger du å høre så mye på hva jeg driver og ber om? Men du ber din egen bønn. Himmelske far. Takk at du en god far. Du rettferdig. Du hellig. Du så rein og du så vakker. Himmelske far, nå bare inviterer vi deg til å fylle dette rommet med din herlighet. Fyll dette rommet med ditt nærvær. Og fyll oss. Fyll hver eneste en av oss med deg selv. På en sånn måte at alt av sykdommer slås ut av kroppen. Alt av angst slås ut av kroppen. Alt tvil slås ut av kroppen. Bare kom personlig, Jesus. Kom personlig, bare fyll hver eneste en med deg selv. Jeg ber om at begeret skal fylles så det flyter over. Ikke bare dråper, Herre. Herre Jesus, jeg vil at du skal komme og utruste oss på en sånn måte at vi fylt av din kjærlighetskraft og ild. Så vi kan berøre menneskeliv til forandring.
Takk at du kjærlighet. Og du bare kjærlighet. Og du god, og du bare god. Kom, Hellige Ånd. I Jesu Kristi navn. I Jesu Kristi navn, kom og berør hver eneste en. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ta imot vår lovprisning, Herre. Ta imot vår takk og vår ære. Herre, vi bare løfter opp ditt navn. Løfter deg opp. Løfter deg opp, Jesus. Du som troner i det høye, men også i våre hjerter. Takk, Hellige Ånd. Takk for en ny tid og et nytt kapittel. Jesu navn. Jesu navn. Vil du ha forbønn, så kom i Jesu navn. Det er ikke noe å vente på.